med forbikjøringsforsøk. Oi. Dem toucher. Begge ut. Frontvinget til Asgaard står helt bom stille der. Ja, det er jo bil nummer 85, Valdemar Eriksen, som står stille der. Unødvendig kjøring av de to der. Jeg syns ikke selvfølgelig Valdemar hatt på en replay her. Se da, det er tydelig at... Åja, så svinger han, yes. Til at Valdemar går...